Jeg har litt tro på at kvinner kommer seg lenger med gründerskap, fordi de tenker veldig mye mer, bekymrer seg veldig mye mer, har analysert litt mer før de tar beslutninger også. For de kanskje jeg snakker kanskje ut fra egen erfaring, reddere for å feile, at dette skal ikke gå i vasken. Jeg ser at litt av det samme går igjen, at kvinner stort sett starter innenfor mer tradisjonelle kvinnesjangere. Det er fortsatt veldig få som tør å hoppe ut i veldig internasjonal stor satsning. Man tenker fortsatt kanskje litt smått. Men det er veldig mye som er lagt til rette for at vi skal få det til. Men at det er tøft, og kommer til å være tøft å være gründer, og også om du er mann eller kvinne, i all framtid, det er et faktum. Jeg tror at det er mye lettere, i hvert fall mange flere muligheter for kvinner om man ønsker å bli gründer i dag. Og det synes jeg at man skal utnytte alle de mulighetene. For at vi trenger alle som har noen ideer som kanskje kan skape arbeidsplasser for Norge. Jeg tror det er bra å være kvinnelig gründer i dag. Jeg tror det er så mange hjelpeapparater rundt oss, og vi får veldig mye fokus. Så jeg tror akkurat i dag at vi er heldige. Det betyr ikke at ikke det er utfordring å være kvinnelig gründer, men jeg tror at vi stiller mye sterkere enn vi gjorde for mange år siden. Og for min egen del så tror jeg at jeg har fått mye oppmerksomhet bare fordi at jeg er kvinnelig gründer. Og gjerne også fordi at det er en mannsdominert bransje. Det er ikke der de største utfordringene har vært for min del at jeg er kvinnelig gründer. Hvis man ønsker flere kvinnelige gründere, så må det være mulig å skape virksomhet innenfor helse og innenfor utdanning, innenfor sosialt entreprenørskap og innenfor bærekraftig utvikling. For kvinner er det nok veldig viktig å jobbe med noe som har betydning. Det er en grunn til at man jobber med det man gjør. Og jeg tror kvinner ofte motiveres av å gjøre noe bra. Altså noe bra for miljøet, eller noe bra for andre mennesker. Og det å liksom legge til rette for at man kan skape bedrifter som gjør noe bra, det er veldig viktig i forhold til å få flere kvinnelige gründere. Det å være kvinnelig gründer i dag, det er vel helt fint. Det er noe jeg legger veldig lite vekt på i dagliglivet. En ting er at jeg er gründer, en annen ting er at jeg er kvinne, og jeg synes vel for så vidt at det er en ganske grei kombinasjon. Mitt råd til kvinnelige gründere er først og fremst realitetsorientering. At det å være kvinnelig gründer, det speiler samfunnet generelt. Og det er både kvinner og menn der, og det er mest godt.